Hjertelig velkommen til Formel 2 Snacking Studio. Med nye gjester hver løpshelg skal vi følge Dennis Hauger gjennom hele Formel 2-sesongen fra start til slutt. Mens Dennis vinner løp skal han utfordre gjestene og meg til ulike konkurranser. Og med denne simriggen skal vi se hvem som klarer å slå tiden til Dennis Hauger rundt Red Bull Ring. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen skal dere være til siste episode av Snacking Formel 2 Studio. Her direkte fra deilige, eksosfylte Rudskogen. Jeg heter Eirik Hoka, stepper inn på Lovens i dag. Det blir biler. Det blir nuggets. Det blir Race of Stars. Masse, masse gøy å følge med på. Bli med videre. Rudskogen! Da står vi her med Dennis. Du er tilbake på Rudskogen. Fortell oss litt. Hvordan føles det for deg? Nei, det føles bra. Fått kjørt litt og en kul helg med mye folk, så ja. En kul opplevelse å kjøre på norsk jul. Har du lyst til å fortelle oss litt hva du skal gjøre i dag? Hva er planen for dagen? Skal kjøre showroom med Formel 2-bilen, og så skal jeg kjøre et tilløp i Porsche Cupen. Og en kul helg å være på. Veldig, veldig bra. Hva synes du? Det var bra. Det var veldig godt. Sesongen nærmer seg slutten. Hva synes du? Hvor langt har det gått så langt? Oppturer og nedturer, det har det, men som rookie så føler jeg at jeg viser meg når ting funker, og litt stang ut noen tider. Men får bare prøve å avslutte på en god måte i Abu Dhabi, som er siste løpet i år da. Ok, helt til slutt. Beste minne fra sesongen? Definitivt. Monaco-seier der var en unik opplevelse som veldig få får oppleve, så det var ekstremt kult. Da skal vi besøke Robert i foodtrucken, og som dere ser rundt her, ordet har spredt seg om de deilige chicken nuggetsene som er i omløp. Vi stikker bort her. I dag er det topp stemning. Vi har hatt kø fra vi åpnet. Du ser hvor lang køen er. Det er helt innsidig, så responsen har vært helt suveren. Folk koser seg med snackingproduktene våre. Hvor sterke er disse spicy nuggetsene på en skala fra 1 til 10? Denne spicy nuggetsen til Dennis, jeg vil si den er så sterk at du bare har lyst på en bit til. Du klarer ikke å legge den fra deg. Den pirrer ganen og smaksløkene dine så mye at du bare må ha en bit til. Altså, disse spicy nuggetsene er jo et snackprodukt. Da skal du kose deg, du skal spise med hendene, og du skal gjerne dyppe det i en spicy mayo eller et eller annet som gir deg lille ekstra piffe. Server det gjerne med noe ristet sesamfrø eller en syltet løk. Da blir det helt perfekt. Vi prøver. Å, dritgod. Heller er så gode. Og det var litt spicy. Det var litt spicy. Alright. Men nå skal det bli sterkt. For nå skal jeg dra på chili challenge. Erik, kan du fortelle oss litt hva denne konkurransen går ut på? Den går på veldig enkelt at du får tre kyllingvinger med litt økende styrke. Tror dere det er en god taktikk å bare styrte kyllingen, hive den på så fort du klarer? Jeg skal gå for det. Tror du det er en god idé? Og styrte den og mose den rett i nebben. Det må jo bli noe sånn. Ja. Ja. Det virker litt som du bare forvillet deg inn på dette. Ja, men det er det jeg har. It was at this moment that he knew he f***ed up. Oh. Jeg tror ikke jeg har i meg en rønnet. Oh. Denne går ikke. Det ser ut som en fire! Oh. Det skal ikke være sitt. Jeg må gi meg. Jeg var ferdig etter første. Skal vi gi Eirik en liten applaus, selv om han chicken er, så vi har lyst til å smake på den siste. Gi han en skikkelig applaus, da! Men jeg vil gå inn og komme med en advarsel. Ja.
Den brenner to ganger. Ja. Og den siste gangen er enda verre. Jeg skal ikke ha en chili dip. Jeg skal ta en. Klarer jeg å fullføre jobben etterpå? Det var helt fantastisk. Ikke det. Da skal jeg prøve meg på Sim Challenge. Vi har listen her over tidene. Lavrans, the champ, Soli, leder. Hvis ikke jeg slår han, skal jeg uansett slå Jonis Josef. Det målet her. Jeg har suttet på med Jonis, og han kan ikke kjøre bil i det hele tatt. Han skal jeg slå. Hvor skal faen skal jeg? Nå tok jeg pitstop, det mener jeg. All right, Jonis. Sjekk bakspeilet, for her kommer kroken. Den der ikke dum. Den der ikke dum. Kom igjen, baby. Dette klarer vi. All right. Du har runden min ferdig. Cirka et halvt minutt over dobbelt så godt som alle andre. Hei. Det 1-15-2-4-3. Altså, jeg har suttet på med Jonis som har krasjet i virkeligheten. Så det er veldig rart hvis han klarte dette. Da skal vi ta en liten runde. Vi skal gi ut noen smaksprøver på snacking, spicy edition, chicken nuggets. Klar? Ferdig, gå! Han var jo litt sterk, men... Det var sprø og god. Det var bra. Ja. Dom var det ikke. Se, de nyter. De nyter det. De nyter det eneste tygge. Dette må jo være en sexy. Oi, oi, oi! Ok. Har vi lyst til å trille en terning? Terningkast 5. Terningkast 5. Du, vi tar det. Det er alt for sakte. Det der holder ikke. Nå skal jeg inn og bli brifet. Jeg skal få vite hva jeg skal begynne meg ut på. Jeg skal få sjekke ut bilen. Jeg skal få på meg en drakt. Dette er min bil. James Bond-bilen. Dette blir trangt. Det var ikke meg. All right, folkens. Nå smeller det. Det er så jævlig gøy! Helvete, det koser meg! Det er så jævlig gøy! Det gøyeste jeg har gjort i mitt liv. All right. Nå er jeg ferdig på runden min. Jeg har aldri hatt det så gøy i hele mitt liv. Det koster meg. Det gikk så sinnssykt fort der ute. Det var det for denne episoden. Jeg har fått lov å kjøre Race of Stars, og jeg fikk tiden 1.50. Det er jeg sykt fornøyd med. Det var siste episode av Formel 2-studio i år. Det har vært utrolig kjekt å se så mange engasjerte og flotte tilskuere som har fulgt med på programmet. Følg med videre. Det kommer en ny sesong. Og så skal vi heie på Dennis en aller siste gang i år. Tusen takk for oss fra fantastiske Rudskogen. Her kommer han. Han 19 år. Han fra Rudskogen. Han fra Norge. Han tar sin første seier i Formel 2! Den var god. Veldig. Nei!